Da de første kraftutbyggerne kom til Tafjorden, møtte de et mektig syn. Veldige vannmasser fra Tafjordfjella. Dette var en ressurs de ikke kunne la være å utnytte. Denne høsten viser Tafjordelva seg igjen. Mer vannrik enn på mange år. Det har vært en regnfull sommer og svært mye snøsmelting. Mye vann får lov til å gå i det gamle elveløpet. Vannmengdene lager kraft til 140 000 personer. Tafjorden er kraftsenteret i Møre og Romsdal, og slik har det vært siden kraftstasjonen og T-Forden begge var nye. 28. oktober 1923 var en merkedag for Ålesund og de omliggende landkommunene. Da ble strømmen fra kraftstasjonen, som vi nå ser bak oss, satt på for første gang. Frem til 1952 så var det kun stasjonen her som forsynte området med elektrisitet. Den gamle kraftstasjonen blir nå museum. Den var avansert for sin tid, og utstyret har vært i bruk hele tiden. De gamle turbinene skaffet lys nok i starten. Det var tre turbiner, og til sammen kunne de yte en mengde kraft som i dag bare er nok til 2200 familier. Vi er nå inne i den første kraftstasjonen som kraftselskapet bygde. Vi kom i drift i 1923, og den gjorde seg nytte av alt vannet fra hele nedslagsfeltet her. Siden 1968 har Zakariasdammen vært vannmagasinet elektrisitetsverkene i Tafjorden henter krafta si fra. Den 95 meter høye demningen er prisbelønt som betongkonstruksjon. I år er ikke demningen høy nok. Mange vil se på demningen, se på fossen og på det gamle elveløpet som er fullt av vann igjen. Vanligvis er fallhøyden fra dammen til turbinene 170 meter. Det gir mye strøm, men så er det også nok å ta av. Den nyeste stasjonen i Tafjorden ble nettopp tatt i bruk. Alt er datastyrt i den. Nesten ingenting kan ses oppe i stasjonshallen. Bare turbintoppen, som står midt i hallen, og gir beskjed om at her skjer det kraftige saker under gulvet. Kontrasten til den gamle stasjonen er stor, men den gamle egner seg i hvert fall bedre enn den nye til å vise besøkende hvordan strømmen virkelig blir laget. Turbinene vises, og man har til og med tatt ut et turbinhjul, støpt i bronse, og godt slitt av harde vannstråler i mange år. Det er edelt håndverk som preger denne stasjonen, både maskineriet og stasjonshallen. Heretter skal alle kunne se hvordan strømmen i lyspærene og varmeovnene våre lages. Kraftstasjonen Tafjord 1 stoppes etter 66 års drift, men den stenger ikke.